Du har sikkert hørt om julekongen, julekalenderen som gikk på NRK for et par år siden. Nå skal julekongen også bli spillefilm, en fortsettelse av den kule TV-serien. La oss ta en titt bakom kamera for å se hvordan filmen ble til. Denne bakom filmen også, den er også kjempebra. Jeg sier ikke han er bedre enn selve filmen da, men jeg har lest manus på bakom filmen. Ser ganske bra ut, men jeg har også lest manuset på den ekte filmen, som også er kjempebra. Jeg tror det blir omtrent like bra. Nei, filmen blir bittelig bedre enn bakom filmen. Men ikke noe galt med bakom filmen, altså. Snakkes! Julekongen full rustning handler om to univers, så det er en eventyrfilm. Og den er jo basert på en julekalender som gikk på NRK for 3 år siden. Det begynte jo med at jeg ble spurt om jeg hadde lyst til å skrive den neste julekalenderen for NRK. Så begynte Lars og jeg å jobbe ut en idé og forskjellige forslag til det. Og så satt vi jo om sommeren og skrev på NRK. Hadde fått et rom, og på det rommet, så det var kjempevarmt den sommeren. Da hadde vi et juletre. Og presanger og pepperkaker og sånne røde lys, og så satt vi der med shorts og t-skjorte i varmen og skrev for å minne oss på at det er juleserie vi lager. Sakte men sikkert så begynte vi da å bygge liksom dette ridderlivet opp mot en slags familieliv, og så fant vi ut disse to verdenene da, at det skulle være to verdener som skulle ligge på hver sin side av en sånn portal. Da jeg leste manus helt fra TV-serien, så lå det et overskudd der, og en glede som smittet over. Det var rett og slett en såkalt page-turner. Selv om dette er familie- og barneunderholdning, så var historien altså så spennende at når jeg satt med denne serien, så måtte jeg bare bla videre. Hva er all verden som skjer nå? Jeg må få med meg neste side også, så jeg klarte ikke å legge det fra meg. Når det først kom på TV, så bare smalt det. Du har noen få ganger i livet hvor det bare, alle aviser kommer og alt er bare sånn der, herregud, alt er bare bra. Folk som hadde vært på julebord som er voksne dro hjem for å se på opptakene. Plutselig så visste alle hvem jeg var, og alle bare, Stella, jeg så deg, jeg bare navnet ditt på rulleteksten, jeg bare, hæ? Slutten på TV-serien var det eneste vi fikk ordentlig kritikk for. Det var det jo veldig mange barn som da plutselig ble sittende og smågråt litt på julaften. Fordi at den er jo en slags åpen slutt da, i beste fall. Kevin må ta et valg om han skal dra tilbake igjen til sin egen familie, eller bli her sammen med Eiril. Han må jo tilbake til familien sin, og det tror jeg alle skjønner at han må. Men likevel så er man kanskje så vant til å se ting hvor alt liksom løser seg til slutt. Når vi spilte inn Julekongen TV-serien, så var jo det en fest fra start. Vi klikket jo kjempebra sammen, vi hadde det supergøy sammen. Så når det eventyret med den serien var over, så var det jo selvfølgelig et savn. Når ses vi igjen? Blir det noe mer av dette her? Og så får du en telefon om at de har lyst til å lage en fortsettelse. Vi lager spillefilm. Å være på filmsett er veldig spennende. Alle forbereder seg på oppgavene sine. Skuespillere, kostymører, regissør og frisør. 100-talls mennesker er i sving for å få alt til å klaffe. Det var noen som sendte mail om at vi skulle få en ny film, og da ble jeg helt i ekstase, og det var veldig spennende. Film er jo på en måte, det er jo alt litt fortettet og litt større i alle omfang, både teknisk og kunstnerisk, liksom. Men ellers er jo universet stort sett det samme. Altså, karakteren er jo det samme. Send henne inn i fangetårnet igjen, og så gir du henne alt det hun vil ha av julemat og drikke. Hæ? Tuller du? Ja, jeg tuller. Jeg ser at nå
jeg ferd med å få en litt østeuropeisk hårklipp. Akkurat nå så er det litt Fifth Element, Gary Oldman. Tjekkia er landet med dype, mørke eventyrskoger, høyreiste slott, rustninger og ikke minst lange filmtradisjoner. Dette er det mest fantastiske settet jeg har vært på noen gang. Jeg har ikke vært på så mange sett egentlig, men av de jeg har vært på da, så er dette det mest fantastiske. Utlandet, det var skikkelig kult. Og så, jeg hadde virkelig problemer med å sove, og jeg gledet meg så fælt. Og det var jo også veldig spesielt å være på disse slottene flere timer om dagen. Der skjønte jeg hvorfor vi virkelig hadde dratt til et slott. Og jeg så jo folk som jobbet der hadde jo virkelig peiling på film. Og det kan jeg kalle et veldig fint førsteinntrykk av Tjekkia. Her ser vi mange av disse gjenstandene som er de gamle antikke greier. Kjempeverdifulle ting som vi skal bruke i filmen. Dette er jo ting som er fra the actual time som dette er hentet fra. Ikke sant? Du ser denne kvernsteinen her. Her pleide du å slipe spyden og sverdene sine. Og hvis de ikke ble skarpt nok, så tok man denne rundt halsen og så kastet seg ut i havet. Og så kom det en ny smed som overtok jobben hans. Dette er tangen som tannlegen brukte, ikke sant? Og tok ut tennene på folk. De hadde veldig dårlige tenner på den tiden. Ja, nå ble jeg faktisk litt grann misunnelig når jeg så det bildet der av Kyrre. Jeg fikk ikke det maleriet midt i kontrakten min, for å si det sånn. Så der har Kyrre gjort en mye bedre jobb enn meg. Ja, nå er det jo helt nye kostymer, og Snerk har jo blitt konge siden sist, da, så han har fått sydd seg nye flotte klær. Og da har nice boots her også, med emblemet til Snerk. En kråke. Før vi skyter en scene, skal hver eneste lille detalj justeres. Dette er et utrolig tidkrevende og møysommelig arbeid, som gjør at det blir mye venting på filmsettet. Det er jo veldig spennende. Det blir veldig eksotisk på en måte. Riddere og tjenere og... Det som skjer nå er jo at jeg får på meg en rustning. Men det som jeg er mest bekymret for, det er jo hva skjer når jeg må på do underveis når vi spiller inn. Men det vi får bare... Jeg kanskje må bare pisse i buksa. Jeg vet ikke hva ridderne gjorde. Hva er det du driver med? Jeg skulle bare tisse litt. Tisse litt? Har ikke jeg sett deg før? Hvem er du? Jeg er nye. Han nye? Filmen handler om familien Gran som bor på Sølvskogen. De har to barn, Kevin og Mira. Kan du ikke bli med og se garasjen? Det er masse der fra de som bodde her før. Jeg har ikke tid nå. Men en gang denne er ferdig med å regne ut, så vet jeg hvor det er størst sannsynlighet for å finne en inngang til Ridderdalen. Filmen da, Full rustning, er jo egentlig historien om Mira som ønsker så veldig gjerne å lage jul. Hun ønsker at folk skal ha det fint, ønsker at deres familie skal ha den aller, aller beste jula. Så det er hennes litt sånn desperate ønske å få i gang jul, som trigger historien da, og hennes kanskje litt sånn skyldfølelse og ønske om at det skal bli bra igjen, som gjør drivkraften hennes gjennom hele historien. Og så er det Kevin, broren, som har blitt 14, sitter inne på rommet sitt og holder på med datamaskin og prøver å regne ut hvor det kan være størst sannsynlighet for å finne en ny inngang da, til Ridderdalen. I dag er det 16. desember, snødagen. Ja!
Det som har skjedd i Ridderdalen er at Snerk, kongens onde lillebror, som alltid har lyst til å ha makten der og styre, han har funnet en magisk rustning som gjør at han kan styre alle elementene. Nå er denne min. Endelig min! Det eneste han mangler er hansken som Eiril har. Det er snøhansken, den som du styrer vatten med, som du kan lage for eksempel snø med, og årstider og regn og sånn. Den som da får alt, både hele rustningen og også hansken, det kan være veldig dumt hvis det er den slem som får tak i det. Ja, noen er jo ikke fornøyde før de har fått alt, da, rett og slett. Han er vel en sånn type, da. Han mangler den siste lille biten i det store puslespillet sitt. Eiril må da rømme for at han ikke skal stjele hansken hennes. Så han får mange riddere etter Eiril, og Eiril drar gjennom skogen og blir liksom reddet av hulen igjen, da, som hun detter gjennom. Eiril da blir funnet og er ute av Ridderdalen, og Kevin og jeg finner inngangen. Og da skjønner jo de at her har det skjedd noe. Her har passasjen mellom Sølvskogen og Ridderdalen, den må ha åpnet seg igjen, og noe må ha skjedd der inne. Og da blir vi jo en del av hele Ridderdal-universet igjen, og skal prøve å stoppe Snerk som da har tatt over. Så har vi en veldig ny og spennende karakter i filmen, Mugg. Jeg hater barn. Det gjør jeg også. Hat er bra. Fordi det gjør deg ondere, ikke sant? Og hun tiltrekkes enormt av Snerk, som da er hennes høyeste forbilde innen ondskap. Så de to utvikler et slags sånn far-datter-forhold, da. Vil du se? Den er for fin, ikke sant? Ikke ond nok. Ja, det var liksom litt rart at jeg var ond, fordi jeg pleier ikke å være ond, og så var det sånn at jeg bare tenkte sånn, hvorfor har jeg vært så slem, liksom? Hvorfor er jeg så slem, liksom? Men det er jo fordi at jeg skal jo bare late sånn. Det er litt vanskelig å spille slem, kanskje. Eller hva? Maria, du synes det har vært morsomt frem til nå. Ja. Bra. Du får masse skryt. Ja, men jeg skjønner egentlig ikke hvorfor. Det hadde ikke jeg trodd. Jeg tror det var dumt. Nei, det er kjempefornøyd. Du er Mugg, du. Du er født til den rollen. Mm. Det er Roy. Lanserer jo et trekantforhold i filmen mellom Anton og Sara, foreldrene, og den nye politimannen som har ankommet Sølvskogen, Roy. Som mor blir veldig begeistret for. Hun synes det er veldig kjekt å endelig få en kollega etter alle disse årene som den eneste politikvinna på Sølvskogen. Det synes jeg er jo det morsomste med filmen. Du har liksom en mann hvor du har liksom tatt alle de forventningene og tankene han har i hodet om hvem han bør være, og så puttet det inn i en helt sånn fysisk skikkelse. Det mest utfordrende, synes jeg, med denne filminnspillingen har jo vært de scenene hvor Roy og Anton er i samme scene. Hva, Roy? Er det her for noe, Sara? Er det etterforskning, eller er det familietreff? Vi kjenner faktisk denne jenta. Da er du Anton først i noen takes, og så går du i sminkevogna, og så blir du gjort om til Roy. Har jeg rett temperatur nå i Roy i forhold til Anton og omvendt og sånn da? Så holdt jeg på å sprekke av lettet hver gang jeg så Bjarte gå i de der støvlettene sine og de trange buksene og komme fra hjernen. Ja. Det var så bra kommet på. Roy, han skal ha håret gredd bakover. Litt sånn Steven Seagal-aktig hår. Og jeg vet jo, det er jo det de fleste tenker på når de ser meg. I hvert fall med Hestehalle, det er Steven Seagal. Når grevlingen biter, så slipper han ikke taket før han hører at det knaser i beinet ditt. Så tenk litt grann på det. For du anklager oss for å leke politi. Mister regnskapsfører.
Så vi har lagt en liten konflikt da, i historien hvor moren og Sara på en måte ikke skal velge mellom mannen sin og kollegaen sin, men rives litt mellom de to. Da. Hun synes nok også at Anton blir litt kjedelig, og synes at denne Roy, da, den nye politimannen, er en utrolig handlekraftig og kul fyr. Da. Den reisen som Anton gjør i denne filmen er jo fra å være stelle på kjøkkenet, ikke noe galt i det, det er kjempebra en helt hjemme, til å bli på en måte en stor helt for familien sin og omgivelsen sin. Han gjør jo en skikkelig reise i denne filmen her da. Universet er det samme, og det er fortsatt den blandingen av humor og spenning. Guten Tag. Bonjour. God aften. Du får en fortsatt fin dag da. Dans. Dansing er forbudt. Du er arrestert. Det er også på en måte en videreføring av TV-serien. Det å lage en familiefilm. Og da handler det jo om å lage noe som alle kan se sammen og ha en opplevelse. Jeg synes det er en verdi i seg selv da. Roll sound. Sound speed. Hvem er du? Det vil jeg ikke si. Sjekk sekken hennes. Se, jeg tror det er mat. Hva er det? Er det et våpen? Nei, det er brus. Brus? Det er barna. Det er sett gjennom barna. Det er i deres øyehøyde. Det er alltid barna som driver scenene. Det er alltid barna som tar valg. Og det er barneskuespillerne som er de sentrale. De voksne er rundt disse. Det er alltid viktig. Mm. I Julekongen så tror jeg kanskje også det var en fordel som gjorde det litt sånn, føltes litt sånn nytt. Mm. Var at vi tok alltid liksom barnas perspektiv på verden da. Ta henne! Thank you. Julekongen er magi. Flyvende ildkuler og masser av snø. Filmen er full av effekter. Mange gjøres digitalt, men så er det faktisk en del effekter som også gjøres på gamle måten. Filmtriks altså. Nu står vi i hallen här i familjen Grans hus och snart så ska vi filma när säkringsskåpet blir överbelastat och börjar gnistra och explodera. Jag syns det var väldigt gøy med de specialeffekterna. Jag fick inte varit med på när säkringsskåpet ute i gangen exploderade, men computern exploderade ju mens jag satt vid den. Det også var jo en veldig kul spesialeffekt, hvor jeg da ble litt skremt, for jeg var ikke klar over at det var det som skulle skje. Nei! Nei, nei! Vi er nå i studio Barendorf og skal filme en effekt som er en slags eksplosjon i en av husene. Isabels julehus heter det på filmen, og her er det en ganske komplisert effekt vi skal lave, fordi den består av mange elementer. Blant annet, som du ser bak meg, så driver de nå og fyller opp luftkanoner som skal skyte masse skrot inn gjennom det glassvinduet bak deg. For å gjøre det så må også glassvinduet sprenges på et vis, slik at glasset ikke er i veien. Og på innsiden så er det også en del møbler som skal fly gjennom luften. Så dette er et ganske komplisert bilde med mange elementer som skal klaffe samtidig. Altså det ble tatt i flere forskjellige bilder, hvor du da først tok et bilde av oss som løp fra vinduet, og så ble det tatt et bilde av vinduet som knuste, og så ble det brukt trampoline for å få framhevet flyeffekten.
I Tjekkia har de slott og rustninger, mens i Norge har vi massevis av snø. I film er alt lov. Her er Skullerud skole, for anledningen gjort om til Sølvskogen sykehus. Anton skal tuppe meg i ræva. Det kommer til å gå gærent, for å si det sånn. Da kommer kniven. Var det veldig gøy å spille inn, samtidig som det var kaldt, og vi måtte gjøre veldig mye om og om og om igjen. Det var jo ganske slitsomt også når jeg skulle ha opptak sent, og så måtte jeg dra hjem og så gjøre lekser. Det var jo ikke akkurat det jeg hadde så veldig lyst til. Hei, hei. Da har vi, er det bakom film? Ja. Oh, yes, bakom film. Here we go. Pictures up. Quiet, please. Roy her! Han har spisskompetanse på gjengkriminalitet, og han er bare ekstremt ekstrem. Ta den. Takk. That is a cut. Nå har vi spilt filmen inn, ikke sant? Da skulle man tro at filmen var ferdig, men det er den ikke. Vi er bare halvveis i produksjonen, for etter at vi har vært i Tjekkia og her i Norge og spilt inn filmen, så har vi kommet til det som heter etterarbeid. Det betyr at vi skal legge på fin musikk, vi skal fargekorrigere sånn at bildene ser fine og glossy og skinne ut, og så skal vi legge på lydeffekter og litt annen magi. Og det gjør vi her inne. Bli med inn. Nei, har du sett? Der har du Roy, som vi spiller Julekongen. Nå har vi kommet til det som heter lydstudio. Her gjøres etterarbeid på lydfronten. Her kan vi legge på musikk, for eksempel. Her kan vi legge på lydeffekter. Hvis det skal være noen eksplosjoner, så kan vi legge på noen fantastiske smell. Og så videre, og så videre. Men her kan vi også rette opp hvis jeg som skuespiller har gjort feil. Hvis jeg har sagt noe galt i filmen, eller en replikk på en måte ikke har blitt så perfekt som regissøren skulle ønske, så kan jeg komme tilbake hit og legge replikken min på nytt. Hva er det her for noe, Sara? Hva er det her for noe, Sara? Fint. Skal vi ta en variant til der du ikke ligger så langt ned i stemmeleie? Litt opp? Lenger. Ja. Mm. Hva er det her for noe, Sara? Hva er det her for noe, Sara? Kjempe. Det blir fint. Det blir fint? Ja. Ja. Synes det så helt perfekt ut, jeg. Perfekt? Ja. Juhu! Da skal vi få se noen eksempler på visuelle effekter her, og det skal Otto, som er liksom sjef for de visuelle effektene på Julekongen, vise oss noen eksempler på. Hei. Hei. På denne veien her nå så har vi jobbet med å bytte ut det som er slaps og sølvvann og ikke noe snø med da en vinterdag i Norge. Ting som du ikke tenker over nødvendigvis, men som hjelper hele følelsen i filmen, som gjør det til en god julefilm. Og her... så ser det jo mye mer dramatisk ut enn det det faktisk er. Ja, for hun står jo i et flammehav her, men det er bare effekter, altså. Det er bare effekter. Ja. For å gi det en enda mer slottspreg og en bedre slottssiluett, så har vi lagt på ekstra tårn, som ikke var der. Og så har vi jo da alle de vanlige tingene som å legge på en fullmåne og stemningsfulle lys i vinduene. Nå står vi utenfor NRK og store studio. Der inne sitter nå Kringkastingsorkestret, som er Norges største og beste band. Du vet, en god film har alltid god musikk, og det har også Julekongen. Ambisjonen om denne musikken var å gjøre det så magisk som mulig. Det sitter 60 mann og skal spille inn 1 time og 10 minutter musikk på 4 dager, og alt dette skal være timet i forhold til bildene. Og det er en veldig hektisk prosess, og utrolig spennende, veldig givende og ekstremt skummel. Når siste scene er skutt, musikken er ferdig innspilt, og lyden er på plass,
Da det bare å få filmen ut i verden. En av de tingene som veldig kjekt med det å lage denne filmen, var jo nettopp det at å få mulighet til å utvide på en måte universet og utvide magien som vi ikke hadde anledning til i TV-serien. Vi har jo på en måte funnet opp et univers som er laget for levende bilder. Det gjør det kanskje bare umiddelbart, bare liksom litt originalt da. At det er noe nytt, at det ikke har vært det samme som har gått om og om igjen, at det er for både barn og voksne. Voksne ser humoren i det, og at barn føler liksom spenningen i serien. Drømmen må jo være å fortsette dette eventyret. Kanskje blir det en film til. Hvem vet? Det er ikke meg imot.